Hallo alle sammen, hjertelig velkommen til en ny YouTube-video jeg skal lage her og nå. Bare la meg bli redd først i denne videoen, min Lego-video. Lego-video har jeg sett den der Lego-siden der skulle teste alt dette pleie. Det fikk noe av, men jeg synes det er veldig sikkert i den serien. Det synes jeg bare sier. Men nå er vi på Lego Marvel Super Heroes 2. Jeg har akkurat loadet inn. Og jeg skal vise dere, men dere kan lage noen Venom karakterer og Carnage, er det ikke sånn man sier det? Nå har jeg fått noen sånne karakterer. Custom. Det skal jeg vise dere. Så da går du bare enkelt inn i Avengers Mansion. Gå ned den celleren her. Så går du bare ned her, og så inn her. Så er det hvem her dere kaster meg, så sjekker noen karakter her for dere som ikke vet det. Da skal vi vise med Agent Carnage. Det var noe som poppet opp i hodet på meg, for du vet jo, det er jo Agent Venom. Så hvorfor ikke lage en Agent Carnage også? Så gjorde jeg det. For å lage han, så tar dere selvfølgelig ikke noe hår, men hodet, det er selvfølgelig Carnage. Så tar dere ingenting her, men på attachment, så tar den der som Agent Venom bruker. Det er ikke noe helmet, så på hand, så tar dere den handa her, som jeg står på nå, den tar jeg svart. Den andre handa, den tar dere rød. Og så body, da brukte dere Ronan the Accuser, eller hvordan man sier det. Jeg kaller bare gjerne for Ronan. Bruker Ronan sin body, arms, så tar du den ene her, left arm, den her. Så tar dere da Carnage sin arm, den andre, tar dere Hesvart, tar ikke Hesvart, dere tar Wasp sin arm, her så kan du bare ta Hesvart, bare bruke Wasp akkurat da, bare lage en Hesvart arm. Og så tar jeg på Cave, så tar dere Stingray, er det ikke sånn man sier det? Jeg sier i hvert fall sånn, så tar dere Hansen kappe, eller H, så ikke hvem karakter det var. Så tar dere Ant-Man sin hips piece, og så får du legs, så tar du bolt-bånd, og så tar du Ant-Man igjen. Og så går du ned på weapons. Så tar du close type, og velger den første her. Og når du valgte den, så tar du på Color Clothes, og så tar du på Left Weapon, som er den her. Den tar dere rød. Og så på Right Weapon, den tar dere, som er den her, den tar dere svart. Og så går dere på Abilities. Passive, så er den Dig. Super Strength, One Cut, det har jeg bare glemt. Crack Lego Walls, og så Wall Climbing. Og så går du på firkant. Tap, det har du bare på Fight, for firkant, nå er jeg på Control, da PlayStation. Så på firkant så er jo Tap, da. Tap, det er jo da, firkant er jo vanlig slå-knappen, så derfor har du bare det på Fight. Og så Hold. Så tar du Explosion Attack, Explosion Style, Explosion Style 4. Og så tar du den her fargen på rød, på sånn farge til den Explosion Style, og så tar du Sonar Explosion. Ja,
Jeg bare gir deg noen ekstra abilities bare for å gjøre Carnage litt bedre på en måte. I Carnage, i Lego-spill, så føler jeg bare Carnage som lillebroren til Venom da. Han føler seg akkurat ut sånn som det er på grunn av at for det første, Carnage kan ikke gjøre seg stor. For det andre, i det spillet her, i forhold til, vet ikke om Carnage er i Lego Marvel Avengers? Jeg tror ikke det, men i hvert fall i Lego Marvel Super Heroes 1, nå er vi jo to, men ingen igjen her. Så er det en sånn der, du vet når karakteren står stille, så kommer det en sånn animation når den står stille så lenge. Og på Carnage så er det jo at det, akkurat det sånn som Venom, at det synes så er alle de der vine, eller de der tentaklene av armen hans, de kommer bare og så leker rummet noen selekthoter. Her i stedet for, her har du lagt til, jeg vet ikke om det er her også. Men i hvert fall her har du i hvert fall en annen også i tillegg, og det er at Carnage, han tar seriøst en sånn babyflaske, og når han bamser koser med den, og så tar han en babyflaske, og så sitter han på melk. Fy fader, han først spiller ut som litt broren til Venom, så derfor lager min egen, som er da agent Carnage. Det har gitt han noen flere abilities, som ikke Venom har. Bare for å gjøre han litt kullere, så han ikke føler seg sånn engstelig lille broren. Så fortsatt er en baby, men har voksen størrelse på kropp. Og drikker fortsatt melk. Men så er det på running, tap, så går det på bolts. Bolts orging, left hand, for at han skal sitte fra den han har her. Den røde. Så skal liksom komme fra kroppen og armen hans. Så går det på bolt style. Bolt style 4. Grønn, bolt color, red, altså rød, igjen, bolt target, og så velger jeg sonar, bolt. Så er det på hold, så tar dere beam. Det er samme om dere tar egentlig her på hold, om du tar den der laseren på firkant, og du tar noe hold der, og så explosion her, attack, det er akkurat det samme. Du tar på beam på den andre, det er akkurat det samme. Så tar du sonar beam, beam style. Så er det 3. Green color, igjen, den. Og så har du den på left hand, men jeg tror den ikke skal starte på left hand da. Så skal vi se her, så heter det X, hold, for hvis du holder X, så får du jo til superjump, hvis du legger til at karakteren kan gjøre det, da gjør du, og så tar du på double tap, websvinging, og så er det egentlig bare å ta, ikke å ta webstar, du kan bare gå på color og velge rød, for at da blir den, der er webstar, der er den vi vil ha, som alltid kommer opp en gang. Som er Spider-Man og den originalen vanlige webbystein. Ikke sånn som denne som ser som et tau. Eller denne som ser som enda mindre tau. Denne som er jækla setten vi skal ha. Det her er bare den som er kulest, og det er den som er original. Også den som alle er vant til. Så da tar du det, og så passive, og så går det på movement speed, der tar dere fast, heal type, undivinable, eller hvordan man sier det, i hvert fall sånn at den har sånn der liv, sånn som, det er vanskelig å få karakteren til å dø. Ikke sånn der som er på Arsenal noen få ganger, så er det død. Voice 1, target, spindelvev, jeg liker best den her. Den her, eller den her til Carnage, men nå har jeg en på spindelvev. Og ikke søk på randomize, for det som kanskje ikke kan så veldig godt engelsk, randomize, da ødelegger det hele karakteren, for da lager den bare karakter av noen av forskjellige brikker. Jeg skal ikke, vet ikke, ha en karakter jeg kan vise dere på med det. Nei, hvor mange av de karakterene har jeg lyst til å ha sånn som de ser ut?
kan se en annen gang da. Da er det agent Carnage. Så skal vi over på agent Venom. Eller ikke agent Venom, nå sier jeg feil her. Venom Hazmat, altså Hazmat suit, sånn som det han går med. Så når jeg husker i Lego Marvel Super Heroes 1, så var det jo der når du skal i en fight med Venom, så var det jo de der Hazmat Venom-folka, så var det. Og det er her jeg hentet inspirasjon fra dette når jeg så, for det fikk jeg bare slutt til å lage når jeg så bra det her, og så så jeg bare plutselig, åh, Hazmat, det har jeg lyst til å lage den der oldie gamle, på grunn av at jeg har ridder fra meg en Legos Marvel Super Heroes 1, før jeg i det hele tatt hadde fått den Lego-figuren, altså den karakteren, altså figuren. Altså, det er to ganger jeg vet ikke hvorfor jeg sa det. Men uansett, det er derfor jeg helt bare tenkte sånn der, jeg får aldri lage og sånn der, på grunn av at jeg har en sin som animation, der de bare vifter opp handen, symbiot-handen, og så kommer bare, så vokser det på armen og forvandler seg til en sånn der symbiot-sverd, nesten. Den kommer jeg aldri til å få klart å lage her, men derfor har jeg tatt klør i stedet for her også. Men da skal vi se, for å lage den, skal du poppe inn på den her, hen, og så vil vi selvfølgelig Venom sitt hode. Så går du ned på attachments, ja, og nå velger jeg jo ikke det, nå velger dere jo denne hazmats ut. Og så går du på armer, da tar du bolt hands og gjør dem svarte. Body, jeg kan bruke alle, ikke alle gule body som det egentlig klarer, så lenge, og hvis du har noen merker og sånt i det hele tatt, så lenge det merket er bak den der maska der, og ikke klarer å se at den har noen andre farger, sånn som den har, sånn at du ser det her litt rød, så går det. Og så ser vi på arms, bolt arms, og der velger dere bare sånn basic white, på grunn av at den her har ikke noe customizer eller noe sånt på, og så velger vi bare fargen av gul, den her gulfargen her, hvor det er den som passer best til den drakten her. Og så går den med, ikke noe case, men på hips igjen, så velger du den her til Atuma, jeg tror det er sånn man sier det. Velger jeg for den der. Og så legs, da velger dere Crystal sine legs. Da ser det ut som det egentlig er hazmat-suit, med at det er gul sånn der buksene, og der så har han på noen slotte støvler. Og så går vi inn på weapons, og da gir dere akkurat det samme. Claw type, denne. Bare her gjør dere på both weapons, og da bruker dere alt begge slå. For det er jo Venom. Skal vi se her. Abilities, passive, wall climbing. Teknologi skal han også ha, det er bare jeg som har fjernet, det er bare fjernet jeg glemt, på grunn av at jeg kunne jo mene jeg kunne teknologi, om du ikke kunne gjøre det sånn, du spilte som den, så du kunne gjøre det litt sånn det teknologi, sånn når du ikke spilte sånn, når du var når du skulle slåss mot den, mener jeg husker. Så uansett så legger du din teknoaccess, og så tar du jo selvfølgelig Crack Brick Wall, og så One Cut, og så Super Strength, og så Dig. Og da har du egentlig, nei, det er en ting til her. Du er på Tap, der er det Fight, som er vanlig. Og så Explosion Attack på denne firkanten her. Explosion Style, 4. Farge, gul. Natt, svart, og så velger du, ikke hit, men du velger på den her, så velger du på Venom, så velger du silver. Og så velger du gul på grunn av at det er drakta hans. Og så på grunn av at svart ser ikke så bra ut, bare se her. Nei, det er brun det. Du ser liksom, det ser ikke flott ut, du ser bare som noe. Litt mørk, gråfarget gjennom
siste greie. Så derfor tok jeg gul, for den ser mye bedre ut. Det er folk av mye større også. Og så går du på runding, tap, så tar du shrink, og så tar du hold, og her har du, her har du glemt å putte på, så her tar du beam style 2, beam color. Nei, det er ikke rart at jeg ikke har. For jeg har ikke gitt å ha satt på oppen at det var en svart vagn som var så dårlig. Det var ikke rart. X. Hold. Ikke noe superjump, borti her og her. Og så er det double jump, for når du hopper to ganger, så er det ganske sånn som alle karakterene, at du kan hoppe to ganger. Hoppe i lufta. Og så går du på passiv her, eller ja. Helt high. Den er her igjen. Så er det jo akkurat samme som får dra på hjertene også. Voice. 3. Og så den her. Da valgte du opp i den. Nei, det er ikke den jeg hadde. Ta feil med den her. Vi skal ha på speed moment. Fast. Men at det er liksom, da er karakteren din. Da føler du at det er litt sånn. Men du vet akkurat det er en speedster. For det som er speed. Hva speedster er, det er jo de der. Sånn som Flash, altså lynene, og alle de der Quicksilver som er jo da i Marvel, og de karakterene som også superkrefter må løpe kjapt. Så er det bare navnet Venom has met, akkurat sånn som det med samme du gjør på helt, så kan du navnet akkurat hva du vil med, men han så til den, til det karakteren er. Og så det samme gjorde jeg jo på Agent Carnage. Så da er jeg ikke ferdig med den. Venom Hazmat. Så har vi Carnage Hazmat. Du vet jo, i storyen så dukker du ikke opp noen Carnage i Hazmat. Og det er med lager det. Og så ja, jeg har kappe på denne karakteren på grunn av at for liksom, det ser, siden ikke vi kan putte på at jeg kapper på custom characters. Og så har Carnage er veldig kjent for, Venom er ikke veldig kjent for, i hvert fall ikke filmerne. Og tentakler. Han er med, så hvis vi skal se, så vil du ha valgt det. Ultimate Venom er i spillet her, og alle i spillet. For det er den som ligner mest på vanlig Venom, på grunn av at han har ikke tentakler. For han, den versjonen er jo en Hulk. Altså en Hulk-versjon, den versjonen, at du har kreftene til Hulk. Hulken. Og så han kan jo svinke inn nå i dette spillet, det kunne han ikke i andre spillet. Men web, det er jo noe ikke Hulk kan. Også så ser han mer ut som karakteren i filmen, som Eddie Brock. Sin versjon av Venom. Men her, nå går vi for Carnage. Og derfor har jeg tatt den kappa her, på grunn av at jeg vil ha frem til tentaklene. For i filmen så har Carnage veldig mange sånne tentakler og sånt. Men den nærmeste som kan få til tentakler her og sånn, er den her, så derfor har jeg valgt den her redrakten kappa her, for det er ikke tentakler, men jeg vet ikke om vi kan få også en lignende noe på tentakler. Men da tar du jo igjen hodet, Carnage, Attachment, Hazmat Suit, Hands, rød, Body. Her har jeg brukt en annen, men det er akkurat det samme hvem du bruker. Barnen er gul, og så du ikke legger merke til hvis du har en annen farge inni her, eller har noe. En åpne kopp i toppen her, du ser liksom halsen av det. Begge hendene, her har jeg brukt noen andre sine hender her også. Og siden jeg laget en karnin først, sånn også var det bare pinnet. Det hadde jeg så lyst til pinnet. Når vi har først laget Venom-versjon, så har jeg lyst til å lage en versjon som ikke noen gang har blitt laget, og det er en Carnage-versjon av de der i hasmen. Matt, så er det slutt. Og så tar du kappa. Stingray sin kappe igjen. Hips. Velger du Utama igjen. Og så velger du bare legge seg. Velger du også det samme igjen, Crystal.
Og så går du på weapons, close, close type, begge den her igjen. Farge, bolt weapon, begge farge, rød igjen. Abilities, passive, dig, super strength, vine cut, Lego brick, cracked Lego brick wall, techno og wire climbing. Firkant, hall, beam, for den her tok jeg jo beam på også, for den har carnage, og her var beamen litt bedre, på grunn av at nå er det jo rød farge i tre farge, den svarte som var litt dårlig. Her tar vi en annen versjon, her tar vi beam 3, altså 3. Beam organ, both hands. Så beam color, rød igjen. Og så damage type, sonar beam. Og så tar vi her. Tap, bolts. Bolts type. 4. Begge hendene. Og så rød farge her også. Og så sonar bolts her. Jeg hadde egentlig hadde lyst til å ha noe her på Venom også, men siden ikke på, så var så bra, så gikk jeg da for å få shrink bakfra. Skulle ha noen abilities her også på når man trykker bakpå. Og så er det Explosion Attack. Her har jeg byttet det til at her er det O som er Explosion Attack, og så Fika som er Raser. Så er det jo Snar, Explosion Color. Gul igjen, eller ja, vi kan ha rød her. Her velger du selv om du vil ha sånn at du skal være liksom for, komme inn fra Asmans-suten, og så når fra Asmans-suten at det liksom blir gulfarge som spetter ut, akkurat som Venom. Eller om du vil ha Carnage sin farge, at det er rød. Jeg kan velge. Men jeg har faktisk, nei, jeg har faktisk lyst til å ha en røpen, at den synes jeg så litt bedre enn også når det var Carnage. Det var ikke bare på Venom, siden det var litt dårlig farge. Det er mer, det er en grad nedover på Venom. Ikke noe hype eller superjump her, her er det bare dobbeltjump. Og så er det jo her, hjertet. Sånn der, tål mye, samme også farge. Moment speed, fast. Den her og her. Øker den fargen, ja. Eller den der target, det er samme om som jeg velger. Og så er det voice, 1. Og så er det den her, så kaller jeg det bare for Carnage Hazmat. Og så går vi over på Venom 99. Jeg kunne ikke kjøpe 299, på grunn av at da hadde jeg ikke plass til hazmat. Du ser, jeg har ikke plass til akkurat nå. Nå står det hazmat. Jeg fikk ikke til tid, men det var bare en punkt fra, så jeg tenkte at det går fint. Da er det i hvert fall Venom 99 hazmat. Så er det akkurat det samme her som før. Bare nå er det Venom 2099 sitt hode. Og så er det den her hazmat-skjuten, hands, blow. Svarte farget på den ene armen, blå farget på den andre. Og så tar dere på Audi. Så har jeg brukt en annen igjen. The Grandmaster, for at jeg ikke fant den jeg ville ha. Så er det Arms. Jeg har brukt noen andre enn bare Hekula. Jeg har brukt Crystal sine Arms også. Og så er det
Og så heter det noen capes her, men gips. Så heter det Utama igjen, og så Crystal sine bein. Her har jeg sett at jeg har fått gjort noe, så her må jeg få gjennom her. Og jeg skal... Her skal jeg se her. Det var ikke den, men denne. Den skal være slapp om at den ene armen er slapp om at det er handsker der, og den andre ikke er det. Men da velger du her. Claw, den der. Color, left, den blåfargen der. Så bruker jeg samme blåfarge som fjes til Venom 99. Utan at det er den nærmeste blåfargen vi kan få på ham her på Customize. Og så den andre, left, velger du, nei, right, velger du det svart, men at det er en kantover. Og så går du på abilities, passive, wall climbing, techno, cracked lego walls, vine cut, og så super strength, og så dig. Så tap, fight, fall, beam, ice beam, faktisk bare ice beam, siden det er blå Venom, så bare tenkte jeg, fikk det ice beam, jeg vet ikke, ingen av de har egentlig noe sånn kraft, så har ikke det bare sånn, siden Venom er, nei, Venom 99 er blå, så tenkte jeg, hvorfor ikke bare gi han, jeg vet han er superkraftig i grønn farge, men ikke gi han bare da, noe blått hele han, liksom. Så, altså, han har jo toksik, egentlig, men... jeg har bare lyst til å gi han is. Vet ikke hvorfor. Det kan gi han toksik, for det vil også tiden. Sånn der lysegrønn farge på toksikken, det velger det selv. Men jeg velger i hvert fall blå. Så tar jeg på Beam Style 2. Beam Organ. Left hand, på grunn av at den hånda er blå på, ikke har noe handske på. Og så Color Blue, hvis jeg vil ha som meg. Så er det... Det er på Tap. Her er det Bolts. Bolts Organ, Left Hand. Bolts Die. 2. Bolt Targeting. Og så er det Ease. Så er det Hall. Explosion Attack. Explosion Style, Explosion Style 4, Explosion Color, blå, og så er det Ease. Og så er det, man skal ikke ha Hyperdrum, skal ikke kunne fly, kunne en dobbelt hoppe. Og da, og så er det jo da på her, akkurat det samme som vanlig, stemme, to, healed, den der, og så motspillen fast. Og så, den her, så har jeg valgt den her på den karakteren der. Og så bare kommer den her for Venom 99 Hasma, for det er nærmere klarskripen at du ikke kan ha te. Sånn. Så når jeg skriver navnet, jeg vet ikke på PlayStation 4, men i hvert fall på PlayStation 5, når jeg skriver navnet, så stopper den ikke at du får ikke lov til å skrive en bokstav til. Jeg bare lar den skrive og skrive og skrive. I hvert fall gjør den det hos meg. Og så da, Venom 99, så da var det Venom 90, og da hadde jeg klart å skrive Hasma, men da bare Hasma, men da bare Hasma. Da har du den her. Så skal jeg vise dere etterpå, bare jeg blir ferdig med å vise hvordan man lager de her. Her. Så har vi Agent Venom 99. Ja, Venom 2099. Går dere her. Et Anti-Venom. Attachment. Agent Venom. Hands. Left hand, blue, right hand, svart, body, ulti shoulder,
taket her. Din farge er svart. Sips. Ant-Man. Og så er det den her som heter Ant-Man. Ant-Man and the Wasp. Jeg tror det er fra den ene DLC-packen, altså DLC-packen. Så jeg tror den er derfra. Hvis den er derfra, dere bare har den her som heter bare Ant-Man, så tar dere bare den. Den er nesten helt like. Nesten helt like de beina her. Ikke helt, men nesten. Og så er det bare å ta den her Ant-Man. Ant-Man and the Wasp igjen. Altså Ant. Og så, eller på norsk da, bare for å si det morsom. Maurmann. Maurmann og bien blir det ikke det. Du vet det, eller vepsen. Vil du vet. Maurmann og vepsen. Ta på weapons, guns type, scoped pistol, altså denne, den farge til en vanlig pistolfarge, grå, den her, hilt type, den her, voice event, den her og her. Du velger jo selv, speed, hvor satt det er, fast, og så kan du bare få agent til Venom 99. Skal vi se her, så har vi Black Spider, det er jo Venom Spider altså, denne versjonen av Spider, men for å lage han, så går det her. Kvinn på fjeset, velger det bare med sin vanlige fjes, men jeg tar fjeset hans og bytter fargen til svart på den her. Under burken her kan du bytte fargen til svart. Så går det ned på hender, begge hender, og så tar de helt svarte. Så går det på body, velger Spider-Man symbiote. Så kan du også sikkert velge Definer. Den dukker ikke opp, så jeg tror egentlig den her Spider-Man symbiote egentlig skinnet. Den her Lego-versjonen, jeg har ikke fått en figur for den enda. Men, så derfor har jeg laget min egen fronter da. Men i alle fall, Spider-Man symbiote, som er egentlig han her jeg skulle være. Det er derfor jeg skrev Black Spider, på grunn av at symbiote er alltid en hel del av den blir alt for langt for karakteren her. Derfor har jeg bare kalt den for Black Spider, men uansett, jeg tror det er den samme her som Venom bruker som body. Du bruker akkurat den samme. Men det er nok ikke ned med Venom 2099, og det ligger der på natten på de kroppsdelene som, med bokstaven V. Hvis den er sånn, så kan den bli brukt til å customise. Men den ligner i hvert fall veldig på Venom Symbiote. I hvert fall litt, i hvert fall synes jeg. Og så er det begge armer, svart. Ikke noen koppe. Hips. Bare helt svart. Og så baltlegg. Bare helt svart der, altså. Så er det abilities. Passive. Super strength. Crack it, Lego wall climbing, techno access, beacon, tap, fight, hold, explosion attack, sonar explosion, explosion stage 4, Black Spider, ikke har noen power, men jeg bare gir den bare for å gi ut mer power. Så ikke bare basic Spider-Man, bare i en svart drakt. Å,
O, tap, bolt, bolt stay, stay ikke den her. Den sitter egentlig på ulver av en eller annen grunn, men det er det nærmeste vi kan få til. Den sitter spindelvev. Den sitter egentlig på ulver der, vet ikke hvorfor. Men uansett, de ulene, de tar vi på svart. De kommer uansett bare i svart farge. Akkurat de, og så tar vi bolt targeting. Tar vi silver bolts på de der. The hole, beam. Beam style. To. Color. Har den ha, her kan du ha begge hender, en hender, men ikke øye, for det og sitter jo ikke ut fra hjernen, sitter jo gjerne ut fra hendene. Altså er X, hold, hyperjump, og så er det jo websvinging. Her kan du hvis du vil ha den der, fra filmen, den der heter ikke han. Andrew McGuire, er det noe sånt? Jeg husker ikke navnet på alle, vet jeg, Tom Holland, Andrew McGuire, husker jeg ikke den siste. Jeg husker ikke om Andrew McGuire var han som fikk det symbiosystemet, det var han som misset MT, altså sin MT. Så hvis du vil at det skal være han, så er det hvitfarge, men han sitter jo bare sitt eget spindelvev. Vev som han har fra kroppen. Så det er bare kjempe en trapp da, som har gitt han litt, så han tåler litt mer, og så har litt sterkere krafter. Men hvis vi har Spider-Man, så Spider-Man play Station 5, der så kommer nå, så kan du ha svart, og så kan du også ha, du tenker å være ikke spindelvev, for da kan, så får jeg si jo mest spindelvev, da kan du faktisk feile den her, på grunn av at den her ser mer ut da, så symbol string, men jeg liker best den her på avstand egentlig, så spiller vi. Så er det egentlig Black Spider der, og så Spider-Man Venom. Så har vi siste Venom 99 Pirate, på grunn av at jeg hadde bare lyst til å lage pilot for agent Venom 99. Det skinnet her er det skinnet jeg synes er støkert, for jeg ville at han skulle ha pilot igjen. Men det funket dårlig på noe som jeg fant. Ikke noe veldig mye bra på de sånne hjernene. Da må det gjennom til kanskje, jeg kanskje tenker på å bytte denne. På grunn av at, men på grunn av at jeg ser mer som pilot igjen, men da ser vi ikke liksom, så godt at det er jeg henter jo henne, men jeg sa noe av å se fjeset hans. Jeg har prøvd med mange andre her også. Det var ufiktig til den der. Enn så lenge. Så da tar dere hemmet, da tar dere Vasp Hope When Dying. Den her tror jeg, usikker jeg den her fra en TV-stil. Jeg er litt usikker. Sånn er det. Så, ja, det ikke, da får du ikke lagt den karakteren her akkurat. Nå er jeg for Head, Venom 2099. Den her så tar dere på Attachment, så tar dere Captain Volume. Det er hvor man sier det, for da får du en skuldreplata der. Og så går dere på hands, both hands, den er ikke both hands, men left hand, blå, right hand, grå. Og så tar vi på den her body, Glamora,
jeg tenkte først når jeg så på henne, jeg kommer sikkert, siden det er en jente, at hun kommer sikkert til å ha sånn der, hun var veldig søst da, men du vet liksom, som at det liksom så at det liksom var bøye her med puppene på natt, de hadde jo større, de hadde jo større pupper, men de hadde jo arm, hun hadde jo arm, det er derfor jeg skal se om jeg får vist på en annen karakter, for jeg ser jo det er en liksom bue under der, hvis den hadde. Jeg tenkte helt av den siste, den her også, den har det ikke, for det er på grunn av den metallplata som tar. Så da har du ikke det. Og stå på both hands. Hæ? Left hand. Ikke de armene her jeg har valgt. Elektro 99. Nei, Elektro 799. Her er den. Jeg har valgt. Det har lekt på sin arm nå. Hun hadde jo sett på den andre armen også. På E. Yeah. Da merker du for det skulle ha vært her. Ok. Så får vi ta den her, og så får vi ta den på blåfarge. Det er i hvert fall da elektro som arm. Da. Elektro 799 som arm. Ikke noen capes, men hips. Da tar dere Baron Zemon, og så legs. Så tar dere Thor. Her har jeg vært litt usikker. Jeg har nå 12 som våpen. Men så føler jeg at det ser litt dårlig ut. Så jeg har en ting til å se. Ikke gir han noe annet. Nei, ikke bue. Nei, jeg tror jeg så ene nytte jeg på. Jeg skal bare sjekke svårt også, som sagt. Nei. Jeg så en stav her riktig veldig godt, og det var denne. Nei, det ser bra ut. Så det er abilities, passive, wall climbing, techno. Så tar vi på vekk, blant annet ikke har sånn lenger. Crack, Lego Walls. One Cut, på grunn av at det er jo noe man kan kutte. Den her kan man kutte med. Super Strange. Fix It. På grunn av at, nei, pilot. Hvor mange piloter kan gjerne fikse ting. Skal vi, ja, det er. Tap. Fighting på firkant. Og Beam. Beam damage, ice, beam morgan, left hand, beam style 2, altså farge er blå, som jeg har vist alle gangene. Hold, nei, tap først, bolts, bolt style, bolt 2. Altså bolt-organ. Kanskje jeg skal... Det hadde vært kult. Vet du hva? På han her så putter vi på heaten på dette verdet. Og så tar vi bolt-style. Så tar vi fargen på orr.
hans. Det blir sånn flammer han sitter. Så hold, der kan vi ta litt bomber her. Nå skal vi explosion. Explosion style. Fire. Farge. Bra. Og så tar vi bare da. Sitter vi på denne. Folkens, jeg velta ned telefonen. Det her var veldig klønete, folkens, på natt. Nå får vi ikke også sette opp telefonen igjen, men så virker de her Lego-settene på telefonen til å oppes så ordentlig. Der. Håper du ser nå. Jeg skal bare gå bak dere, så at dere kan se. Nei, dere ser ikke. Der, jeg tror jeg må kanskje sitte i sofaen, jeg. Men det er i hvert fall Silver Explosion. Og så bare X, Hold, Super Jam, Double Tap. På den her så kan jeg akkurat ta av Bub. Det er samme for dere egentlig på den her. Det er bare på andre slik etterpå. Der har de ikke det som de figurerne. Fordi det her som er figurerne med han her er jo bare noe jeg lager selv. Så det er... Ja. Så movement speed, fast. Den her, da har jeg valgt denne. Ja. Voice. Da har jeg valgt to. Nei, en. Og vi kallte den for Venom 99 Pilot. Så da har jeg egentlig alle karakterer som jeg hadde lyst til å vise. Så da tenker jeg, da kan vi bare rett og slett bare gå ut. Jeg tenkte også vise dere på det første vi viser dere er en Carnage. Carnage her, sitter sånn her. Okay. Så er det sånn her på attack. Så har den jo den der. Takk til den der glasen og dammen. Og ja, han kan jo også løfte biler. Hun tar damage. Kan ta damage på hun som er alt for langt borte, eller personer. Det der var flaks. Der. Sånn. Og så er det jo da Venom da, han kan, nei Carnage, han kan jo spiderweb. Klatre, og nå er jeg inne i en plakat, så da bruker han seg. Og så er det jo skal den jo opp på sånn høyt da. Ikke bare når den er, i hvert fall festa i en bygning, men også når den er på bakken. Det er egentlig agent Carnage. Så har den de alle abilitiene som egentlig ikke utenom meg, uten å gjøre missen. Og jeg har ikke så veldig lyst til å gjøre missen nå, men ja, det tar jeg. Nå skal jeg gjøre samme missen flere ganger på alle karakterene.
En ting jeg ikke liker med dette spillet her, er at jeg er veldig fan av The Statue of Liberty, but jeg er veldig fan, but sier jeg, nå er jeg vant til å snakke egentlig. Men denne versjonen her, den er ikke bra, så den er fremtiden, så er det sånn her, den ser ikke bra ut. Jeg vet ikke, men jeg tror kanskje det er Kang som har gjort det. Det ser i hvert fall sånn ut, for er ikke det? Det ligner i hvert fall den statuen der, fjeset der, det ligner i hvert fall veldig på Kang sitt fjes. Det som er FN-mannet, slipper vi alle igjen i dette språket. Men det er i hvert fall da, det er dette Carnage, agent Carnage, og så har vi Venom, Hazmat. Den er den her også. Og så har den at den kan bli 19. Det sier jeg. Hvis jeg tror på det, tror dere at det gjør like monster som man, så bare hvis ikke har mye. Sikkert. Og hvis ikke har flere ganger, det gjør sikkert veldig vondt. Jeg får aldri Venom Hazmat. Carnage Hazmat. Og så har vi, så det var han, og så har vi Venom 99, Hazmat. Og så er det jo Venom 99, Pilot, som var det siste jeg visste dere. Skaben her, som jeg laget som bare ser så kul ut. Den der kraften hans. Så han kan jo svinge også. Så jeg ville ha han, var fordi at de gangene jeg har lyst til å dra opp til den flyvende byen her, bare for de som ikke vet hva det er, jeg visste dere det nå snart, hadde jeg lyst til at synes Agendu vet han ikke, de gikk så kul ut i den flyvende. Jeg synes ikke han passer til noe sånn funnige greier her, så derfor tenkte jeg ikke lage en pilot, Venom 99 pilot, altså en film med det symbiote. Så kan det ikke være piloten. Altså jeg som har pilot igjen. Og der da kommer jeg på ideen og bare lager han her, sa vi. Kanskje du skal... Jeg kan jo vise deg alle karakterer jeg har laget. Jeg har jo laget noen andre som er bra. Blant annet Green Goblin fra den nyeste Spider-Man-filmen. Jeg viser ikke hvordan jeg laget de karakterene her, men jeg viser Ability-en der. Hva de har så kreftig. Jeg vil slå her. Og så kan han jo... Han kan ikke fly. Han leser egentlig denne karakteren her. Jeg er egentlig, skal vi se. Hva er det han har som kraft? Han har kraft med at han kan klippe gjennom sånn der. Og så det der. Technology. Tracking. Reparere og grave. Det er litt på grunn av kroppen hans. Jeg mener han har jo noen slags sånn der klør, han der Osborn. I den der nyeste, den der Spider-Man No Way Home, eller Far From Home, jeg blander de to hundene. Ikke Homecoming, det vet jeg. Det vet jeg er det første, men jeg blander No Way Home, eller Far From Home.
Ja, for det er når det handler om hele Spider-Man-universet. Det er jeg laget han herfra, egentlig. Og så har vi da Agent Venom 99. Og ja, det er is. Og så kan han jo selvfølgelig da ta superjump. Gutter er fast i veggen, det glemte jeg å vise på den andre. Hva mener jeg for det? Nei, jeg tror ikke han kan krysse akkurat til. Jeg tror ikke han kan krysse til Lippen. Ja. Det er litt bugget på grunn av at han har en pistol sin. Jeg bare lurer på hva de kan opp ut til. Nei. Hva er det han svinger? Han putter der i våpenet. Sånn der i lomme. Nei. Det er jo da Agent Venom. 99. Så har vi en andre karakter. Thor Ragnarok. Jeg vet ikke hvorfor, men akkurat det her med hammer, så klarer jeg ikke han å tracke. Det synes jeg er dumt på noen ting. Men siden vi ikke kunne få sånne her to flakene, så har jeg bare puttet på sånn krefter på hammeren, at det liksom er på Mjolnir, at det liksom er som vi. Han er jo selvfølgelig fly, da. Jeg synes det er dumt at han flyr sånn under kvarteren, at han ikke kan holde hammeren. Og jeg er litt usikker. Er Thor som gull? Er det at han har flyr som kraft? Eller er det at han har hammeren, kreftene til hammeren? Han også snurrer igjen der sånn som det her, at han flyr. Kan noen fortelle meg det i kommentarer? For det er noe jeg har lurt på lenge, egentlig, om det er flyr. Han ser det som han surker at at det kan fly, at det ikke er Mjolnir og så den der i New York, sånn, som jeg ikke husker navn på akkurat nå. Sånn her. Er det på grunn av at det er de som vi har takket fly, på grunn av at de har krefter til det. Heller er det to selv som kan fly, bare vi aldri har sett sånn fly, uten å holde noen hammer eller noe sånt. Skriv det gjerne i kommentarer til hvis dere vet det. Og så har vi en annen favorittkarte. Vann. Vann er jo han der, ikke Dr. Strange, men han andre som er med Dr. Strange, for han som er litt mer brunhuda. Jeg vet at Vann er brei som en karakter, men da mener han at han er vanlig hud. Sånn der hvit farge, ikke vanlig. Nå holdt jeg på å være frekk her, fordi som er litt brun farge, sorry. Men liksom vanlig, liksom. Der, ja. Da har man liksom vanlig hvit farge, skal jeg si da. Ikke vanlig hud. Altså, vet dere hva videre. Men her er jeg på Wong her, da. Her ser dere selv. Og hvis jeg har sett filmene og sånn, så har han jo ikke sånn. Han er ikke skallet, han har hår. Så er det ikke sånn han ser ut. Så det er noe tak jeg har tatt i selv og laget da vann. Og så har vi da til slutt min favoritt, Black Spider, altså Spider-Man symbiote. Hvis det skjer, hvis jeg skyter inni her nå, så er det der bue.
I wonder how hard they'd be to destroy. Så det er ikke de alle mine karakterer. Noen av de har jo ikke, så viser det jo ikke nå. Men jeg tenker at vi skal gjøre stemmen svart nå snart, og så skal vi stoppe videoen med litt musikk, for det er bare noe vi får gjort når jeg lager videoen det spillet her. For at jeg må bruke enten Star-Lord, eller Groot Adventures, Infinity, og jeg har lyst til å bruke Star-Lord, for Star-Lord er min favorittkarakter, og i hvert fall den her, den har grå vest. Så det tenker jeg med at vi stopper med at videoen med at jeg sitter opp lyden på telefonen, nå legger jeg telefonen ned, og så sier jeg takk for meg, og så bare går jeg på TV, skrur på lyden på TV litt høyere, så jeg hører lyden derfra litt bedre, og så bare gjør den der power-upen der han danser til musikk. Ok, ha det da, folkens. Jeg mener, så jeg tror det er svart for det, så jeg tror det er noen feil vei. Men, uansett, ha det! I could see that chaos on the Avengers Mansion rooftop from here. Those guys sure love creating a spectacle, don't they? Full of monuments to the ancient gods. Then a little jungle banana can go. Someone really ought to type them up.